Hei babes! Jeg håper dere har en nydelig søndag så langt. Jeg skulle egentlig bare stikke innom her nå og fortelle dere at klokken 2 i dag, søndag den 13. februar, så skal jeg ha en livestream her på YouTube. Og det blir altså en dritkul livestream, og vi skal gi bort masse ting fra Isabel Shop. Kjæresten min skal bli med i studio, kanskje hun kan si hei. Og jeg skal ta en tatovering på livestream, både på noen, og så skal jeg få en tatovering av en person i studio. Og altså, vi skal ha masse gøye ting i denne livestreamen her. Og jeg skal, altså hele greia med denne livestreamen her, det er på en måte at jeg skal signere plakater som skal begynne, og de er allerede ute nå, by the way, på salg på Isabel Shop, plakater signerte av meg. Og jeg skal da signere alle disse plakatene på livestream, sånn at du kan nå gå inn og bestille det på isabelshop.no, og så kan du se at jeg signerer din plakat live. Så det er jo jævlig gøy. Sett på alarm, bestill en plakat, og så signerer jeg din plakat på livestream. Så blir det litt sånn Q&A og litt sånn morsomme ting. Så jeg vil bare si at alle dere er hjertelig velkommen til å komme og se på. Så gjør det. Kanskje du vinner noe. Og så håper jeg vi ses. Livestream klokken 14:00.